Nei, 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 nei! Stopp, stopp! Nei, det er nonstop. Ja! Hvem kan vel glemme Nils? Ikke engang Sven Nordin kan det, selv om det virker som han prøver ganske hardt. Men Nils har brent seg fast i den kollektive hukommelsen. Legg dem på samlebåndet! Samlebåndet? Det er somlebåndet, dette her. Du skal bli pappa. Til hvem da? Han er definitivt den største kilden til latter, og alle komiserier trenger en elskelig idiot. Det ser som det er med en eller annen corny komiserie. Det er noe befriende med å se en voksen mann oppføre seg som et barn. Og kanskje vi kan lære litt når det gjelder å ikke ta ting så seriøst hele tiden? Saken er biff. Den er bra, Carl. Det kan være amatøren der, biff. Tornedo! Ja, det er bare rundt hjørnet hos første døra til høyre. Klar? Ja. Se på hua! Det der, det er... Det er se opp for fru Smith. Det er ikke så mye mer å si om en karakter som egentlig ikke trenger noen stor introduksjon. Så sett deg til rette med potetgull og cola, mens vi teller ned de 10 beste øyeblikkene til Nils. Ja. Det her må du ha på vei. Ja. Ja, ja. Du, Carl. Ja. Unnskyld at jeg sier det, men dette er jo sånn som amatører bruker, altså. Hva skal jeg med den, da? Hva? Ja, du skal med den? Ja. Det får du snart vite, vet du. Nå ligner du litt på Mickey Mouse også, vet du. Nils har dem å bli fort oppslukt av ting, så når Henry introduserer ham for boksing, tar det ikke lang tid før han er hekta. Etter å ha vært oppe hele natta for en boksekamp, klarer Nils knapt å holde seg våken. Neimen, dø! Neimen, gi deg da! Er det blitt egg kokos, eller? Og det blir bare verre når Carl finner ut hva Nils har gjort før han kom ned. Jeg måtte på do, skjønner du? Ja, det driter vel jeg. Ja, og så sovna jeg, og så gikk jeg feil, og så gikk jeg inn på rommet ditt i stedet, da, vet du. Rommet mitt? Hva faen skulle du gjøre der, jeg? Jeg måtte slå løs. Nei! I klassisk Nils-stil er det et element av hellig uhell her som redder situasjonen. Eller i hvert fall rommet til Carl. Men herregud, da man ser å finne frem kluter og oppvaskmiddel og salmiak. Slapp av, Carl. Slapp av? Ja, rommet ditt er helt ordentlig, det får vinduet stå oppe. Ny jobb? Jeg har ikke begynt som skopusser, da? Han bruker dem i ansiktet! Gjør du det, Carl? Alt etter det her? Du, har du gått inn i losjen også? Hva er losjen? Ja, bodylosjen. Nils har aldri vært kjent for å være en smarting, men han prøver som regel ganske hardt. Som når han skal på fjelltur og prøver å pugge fjellvettreglene. Du, Henry? Ja. Det er ingen skam å snu. Neida. Og hør alltid på værmelding før du skal ut på tur. Han treffer på de fleste. Helt til han ikke gjør det. Og så har du den der regelen, vet du, med hvis du må grave deg ned med kjent folk, hold kroppsvarmen og si fra. Og si fra når det går. Og den beste kommer når han leser opp fjellvettregel nummer 6. Du får en god tur, Carl. Jo. Og så husk den der fjellvettregel nummer 6. Lytt til erfarne kvinnfolk. Grav dem ned om nødvendig. Hør skipsklokkens klang. Nei, konsentrer deg nå da. Ja, slapp av du nå. Bare tenk på hjertet ditt du nå, Henrik. Nå tar jeg ordentlig. Ja, flott. Oi. Når Nils måler tale i bursdagen til tante Nusse, får han muligheten til å flekse sine kreative muskler. Vi flate 70 stykker av dem. Og selv om han er nervøs for antall gjester, så kommer han raskt inn i det. Vi er alle samlet her i dag for å hylle en som står oss så inderlig nær. Jul etter jul. Ja, hva ville vel julaften ha vært uten henne? Ja, dere gjetter sikkert hvem jeg snakker om. Nemlig tantepose! Det starter overraskende bra, og Nils har selvfølgelig kontroll på humoren. Men etter hvert bikker det mer over en slags roast. Denne oppoffrende, livsglade kvinne med et overskudd og humør uten sidestykke. Et humør man bare får når man har snytet på skatten i hele sitt liv. Dette er virkelig Nils i sitt ess, og han gir oss en av de beste scenene i hele serien. Og vår kjære tante hadde alltid tid til andre. Tid til å lytte. Og det bør man ha når man ikke hører en dritt. Og for sin mann Olaf, som dessverre gikk bort og hang seg så rent for tidlig, var hun også en oppoffrende og kjærlig kvinne. Og ikke nok med det. Hun hadde også overskudd til at også postmannen fikk sitt. Er du klar, Carl? Klar?
Jeg er vel klar, det er jo du som skifter. Ja, ok. Nå kommer jeg. Ja, kom da! Det aller beste med Nils er hvordan han aldri tar ting seriøst. Et av de beste eksemplene på det er når Nils skal på middag til foreldrene til Trine. Det høres jo egentlig ut som en ganske smal sak, men Nils kan ikke la en sånn mulighet gå fra seg. I Jesu navn går bord til værs, og vi får mat. Og vi får mat i vilden sky. Trine kommer tross alt fra en kristen familie, og Nils vil selvfølgelig gjøre et godt førsteinntrykk. Dette her går i 100, vet du. Hva er den godt for den der gnistfangeren du har oppe i huet? Det er jo sånn som paven har. Paven for svarte svinene, det er bare sur med deg. Hæ? Året rundt. Du tar ikke noe alvorlig. Jeg sa at du skulle ta på deg noe passende. Ja, men det er det jeg har gjort, jo. Takk for i kveld. Hei, Karl. Ja, men Jøss, er du her? Er ikke du på teltura? Jo, jeg er det. Jeg skal bare ha meg et par brødskiver. Jeg ble så sulten av all den freske lufta. Det er noe veldig charmerende med den første sesongen, hvor ting er mer neppe og rolig. Men det betyr ikke at det ikke er flust og morsomme øyeblikk og replikker. Hvor er det du er på tur, eller? Ved siden av garasjen. Sånn som når Nils prøver seg på å sove ute, men ikke tør å dra lenger enn ut i hagen. Det er ikke akkurat villmarka, da. Når Carl begynner å prate om at Nils burde skyte og grille maten selv, smeller det en herlig replikk fra Nils. Og så steiker du kjøttet på spidd etterpå da i nattemørket. Jo, men det eneste viltet jeg så i natt var jo pudderen til huet nummer 14 som var ute og skvetta. Og jeg mener når hun dama kommer ut på trappa og roper «Fiffi, er du ferdig?» Så kan ikke jeg svare at hun skal bare stekes 10 minutter på den andre siden også. Og siden blir babygrøt og melk og knust banan og tonnevis med pampers for hun driter hele dagen. I den sjette sesongen får Nils vite at Trine har blitt gravid. Og selv om det er mye å ta av rundt det, kommer det beste når de setter seg ned og prater med Målfrid. Junior! Kanskje vente litt med å fastslå det. Hæ, hvorfor det? Nei, Målfrid mener vi bør bli sikre først. Men jeg er sikker, jeg. Ja, det er jeg, og det jeg hadde den helt inne, jeg. Igjen beviser han at uansett tema, så klarer han å fleipe det bort. Ja, det er jo bare å ta en graviditetstest, det. Ja, er det vanskelig det da? Nei, det er bare å tisse på en flaske om morgenen, det. Ja, men det fikser jeg, det kan gå med. Nå er det ikke du som skal gjøre det, da, vet du. Det er jeg som er gravid, da, vet du. Jo, men det er jeg som er gravbjørn. Er du ferdig på toalettet nå? Ja, oppsider ble jeg det. Du, Målfred, det har jeg lurt på. Hvorfor bruker jenter så lang tid på toalett og på bad og sånn, da? Jo, i mitt tilfelle så er det veldig enkelt. Før jeg får begynt med meg selv, så må jeg rydde etter dere. Dette er en av Nils sine aller beste replikker. Under frokosten kommer det frem at gutta i huset roter og søler noe vanvittig på badet, og at Målfrid alltid må rydde opp etter dem. Både Carl og Nils går rett i forsvarsposisjon. Dere tre er helt håpløse. Snakker om de tre små griser. Nei, kutt ut da, Målfrid. Og når dere pusser tennene, hvorfor spytter dere på speilet? Jeg gjør ikke det. Høydepunktet er når de kommer til toalettskåla, og Nils kommer med et forsvar som har gitt et fantastisk mentalt bilde i snart 30 år. Jeg skjønner at dere står, altså, men er dere virkelig så dårlig på sikte? Altså, jeg skjønner ikke hvorfor du ser på meg. Det er han der du må se på da, vet du. Meg? Nei, jeg pisser i dusjen, jeg. Nei, men ikke noe av dette skal hverken åpnes eller kikkes på før julaften. Jeg tror ikke jeg vet heller. Er det ikke derfor vi feirer jula? Dette er en episode jeg alltid kommer tilbake til. Det er bare noe så perfekt med å blande julestemning med humoren imot i brøstet. Carl tar Nils på fersken i å prøve å kikke på gavene, men Nils prøver å rose unna. Ja, du skjønner, jeg driver øver, vet du. Øver? Ja, på den der «Jeg hører hjemme i Krabbeland, Du, skal jeg si deg hvor du hører hjemme? Du hører hjemme i Lyveland, du, vet du. Carl prøver så å forklare for Nils at jula handler om mer enn bare gaver. Og når han drar opp de tre vise menn, kommer en av mine favoritt-Nils-replikker. For visse andre så har julen også et visst åndelig innhold. At det var? Åndelig? Altså, har du aldri hørt om juleevangeliet, du? Det glade budskap. Har du aldri hørt om de tre vise menn? Tre vise menn? Er du snakker om, gitarkammeratene? De er fire, dem, vet du. La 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 la
La la la la, der du, da da. Du sitter og traller på den siste CD-en din. Så har vi kommet til den aller siste episoden, og gjengen forbereder seg til bryllupet til Henry og Elna. Og det i seg selv er jo den perfekte, absurde avslutningen på serien. Nils er igjen tilbake i diktesolen, og denne gangen skal han skrive bryllupssangen. Og etter en litt trå start begynner den å sitte. I dag så er det bryllupsfest, for nå har mammaen min fått lurt den gamle Henry til å hviske evig din. Nå skal dem rusle hånd i hånd på livets landevei. Han i gule tøfler, hu med hatten sin på snei. Et nydelig oppspark, men avslutningen er det absolutte høydepunktet. Men først så skal de feires her med taler og med sang. Så venter brudesuiten og en himmelseng på grang. Følg med nå, så skal du få en skjønne. Og når mamma svinser rundt i babydollen sin, så håper jeg for Henry skyld at kjærlighet gjør blind. Men det er én ting som topper alt, og det må selvfølgelig være en ny sang. Eller rettere sagt to. Lys på kaka, krem på haka. Det skal smake tralla. Nei da. Dette er første gangen Nils dikte sang, og han trenger derfor en del hjelp fra Henry. Ja, men du, tenk litt til nå. Og du bruk det huet du har nå, va? Nå skal vi samles i lystelag for fru Svendsen, for fru Svendsen. Og hun er alltid i kjempeslag, selv med mensen, selv med mensen. Vi får aldri høre det endelige resultatet, men dette var bare forsmaken uansett. For den ble tydeligvis en stor suksess, og Nils får i oppgave å skrive bryllupssang til to andre fra Superen. Jeg lurte litt på hvilken melodi jeg skulle velge, vet du. Og siden det var bryllup, så tenkte jeg først på musevisa. Og det er ingen tvil om at denne vil slå an. Hun Elsa og han Steinar som i dag skal stifte bo, fant lykken mellom kalverull og loff i kasse to. Den er god, vet du. Ja, men hold kjeft nå, nå kommer jeg med, skjønner du. Mens Elsa slo inn tomatsuppe, ost og kaviar, og smilte til han Steinar, sånn blei både varm og rar. Men da slo inn frukten, ja, da var det meste gjort. Han Steinar blei så opphissa, så han glemte seg helt bort. Han la seg over disken, og så hviska han til hu. Jeg har aldri sett noen holde rundt en banan sånn som du. Første del er fantastisk, og avslutningen er, som Nils ville sagt, helt kanon. Og må de leve lykkelig til de blir gamle og grå, og få et hus i skogkanten og mange søte små. Hør da. For nå som dem er gifte, kan jo Steinar bare gå med loffen rett i kassa uten bærepose på.